Vel, vel, nye eventyr. Skal litt klag da. Skal litt klag. Ha litt lyst da. Ha litt lyst da. De pigga er så jævlig enten eller, fordi du trenger bare komme en halv piksel skrått på dem, og så dør du. Ok, jeg vil stikke innom shoppen for å se om jeg kan kjøpe noen bomber. Oi da, kommer du inn i shoppen du da? Crap, jeg er stengt inne. Dette er ubehagelig. Faen! Nei, ikke drep meg! Ikke drep meg! Ikke drep meg! Nei, nei, jeg har ikke gjort noe! Nei, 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 jeg har ikke gjort noe! Herregud, det er vondt! Herregud, jeg skvatt! Jeg tenkte jo at jeg bare kunne kaste hu på edderkoppen, men jeg traff jo shopkeeperen. Herregud, det gjør vondt. Nå kommer shopkeeperen til å være sint med meg da. Nei, ikke noe skorpion. Liker ikke så skorpion da. Ja, der var du ja. Ja, ha deg vekk. Kom deg vekk. Nei, dette er jo bare dårlig. Nei, det har jeg ikke sett før. Det der har jeg ikke sett før. Det er et wanted skilt av meg. Jeg har spilt dette spillet mange ganger. Det har jeg aldri sett før. Hvorfor dør jeg alltid på de dummeste måtene? Jeg er lei av driten. Jeg vil jo bare klare det. Can't see a thing. Vel... F***. Teknisk sett så kan du det. Nei. Nei. Samme situasjon igjen. Det gikk bra. Skal vi se. Shotgun. 15.000. Ja da! Ok, jeg har shotgun, men jeg har ett liv. Den svir i både pung og sjel. Og prinsesse, hvor er du? Oi, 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 ok, ok. Help! Hold kjeft! Den rekker jeg. Hopp over da. Takk. Er det noen ganger hvor du spiller, og helt sånn, helt ut av det blå, så glemmer du hva en knapp gjør? Det skjer meg flere ganger. Du har Alzheimer, Mattis! Hold kjeft, Rolf! Vet du hva jeg gjør med de som ikke er enige med meg? Skyt dem! Kom igjen da, Mr. Bat. Wayne! Fy faen, jeg liker en shotgun her, ass. Deilig. Faen, deilig, ass. Det er rart å kunne skyte folk. Daven. Så da kan vi se, her kan vi da droppe hodet bare ned der, da. Ja. Nei, det var feil knapp. Der ja, der ser du nok en gang. Hvordan er vi legger flatt våpen igjen da? Sånn ja. Midlertidig Alzheimer, Mattis. Godt tegn. Godt tegn i en alder av 25. Climbing gloves. Det betyr at jeg kan henge på veggen. Sweet. Den er deilig da. Hallo. Jeg skal ikke jinxe det, men... Det her er et ganske bra run hittil, altså. Men som tiden har bevist, så kan ting fucke seg opp veldig lett i det spillet her. Ape, du må dø. Sorry. Ok, hvor mange er det her da? Oi, det er bare vann jo. Ok. Jeg vet ikke helt, jeg har ikke peiling hva som foregår her nå. Let's go fishing. Herregud. Men,
Hæ? Hva i svarte? Nei, gutt. Å nei. Oi! Hva i svarte er det? Herregud, du er stor! Herregud! Den er jo dritskummel! Hæ? Det er ingen bomber igjen, heller. Herregud! Et liv igjen. Mattis. Ubehagelig. Nei, kom igjen da, spill! Ærlig talt. Du.